Ja, jeg har alltid lyst til å begynne med en liten bønn. Kjære far, jeg ber om at vi skal bare bli minnet om, Herre, at det ikke først og fremst vi som makter å følge deg, men Herre, det du som har din gode hånd, og det du som i din utrolige nåde, Herre, fører oss inn på din vei, igjen og igjen. Amen. Jeg vet ikke hvilken tanke du, kjære venn, har for dette med bærekraftig etterfølgelse. Smak litt på de ordene. Bærekraftig etterfølgelse. Jeg har snakket med et par litt yngre. Hva de har tenkt på disse her. Hva ligger det der? Bærekraftig etterfølgelse. Jeg kikket litt, ja, på hva det ordet bærekraftig betyr. Og ordet bærekraftig har skiftet mening. Og ifølge leksikon så står det her at ordet bærekraftig, det kom og ble lansert på en ny måte med Brundtlandskommisjonen av, eller Brundtlandsrapporten fra 1987. Og da var det altså FN som hadde nedsatt en komité 4 år i forveien om dette med klima og utvikling og miljø, og at det måtte bli et bærekraftig miljø, et bærekraftig klima. Der kom den nye varianten inn. Og det er et meningsfullt begrep. Og dette ble understreket i FNs nye handlingsplan fra 2015, hvor ordet bærekraftig klimamål, bærekraftig utvikling. Og det ordet der, nå er jeg litt for glad i ord. Jeg har tid til det. På engelsk så kommer det fra sustainable. Det er liksom å holde ut, vare, en litt annen betydning. Men der ligger det noen veldig viktige begreper. Det er noe med å ta vare på. Og Berit hadde en veldig, veldig god og viktig tale sist søndag om dette med å ta vare på, ikke brenne ut, de gaver og krefter Gud har gitt oss. Vi skal lytte til kroppen. Vi skal lytte til, så ikke vi brenner ut. Så dette med bærekraftig, det er viktig at vi lytter til det. Men ordet bærekraft har egentlig sin betydning fra fysikken. Så ordet bærekraft har også en annen betydning. Og der står det liksom at isen har bærekraft hvis den er 5 centimeter til å bære et menneske. Og da har jeg litt lyst til denne gangen å være om at et bærekraftig liv og bærekraftig utvikling, det er selvfølgelig både å ta hensyn til de krefter, til hensyn til den situasjonen det er i, og lytte til kroppen, men det er også å lytte til Gud. En bærekraftig tro, en tro som holder, og en tro som holder er ikke din evne, men det er en Gud som holder. Da har Ruben et bilde som jeg gjerne ville ha opp på skjermen. Og da, jeg var helt ny kristen for 50 år siden, og fikk beskjed om at dette varer i 14 dager. Jeg har vært i sånn jojo-kar, så var det populært, og så var det populært. Og så tenkte jeg, Gud, hvordan skal dette holde? Så ganske tidlig fikk jeg et bilde, det kom til meg. Og da skjønte jeg, den lille svake handa, det er meg. Mine evner til å få til dette her. Og når jeg tenker på mitt løp i 50 år, så er det ikke så veldig mye å rope hurra for. Men det jeg sier,
det som har vært bærekraften i livet mitt, det er to sterke hender. Og det er ikke hvilket som helst hender, det er naglemerket for meg. Og jeg skulle gjerne si det til deg i dag også. Ta med den dimensjonen i dag som jeg hadde lyst til å ta med. De hendene som ønsker å lege deg, løfte deg. De hendene som ønsker å kjærtegne deg. Og jeg har kjent så mange ganger hvor svak min hand er. Og hvor mange ganger jeg har falt. Og så er det denne handa til Gud. Den er god. Den er myndig. Den er bestemt. Men den er også uendelig tålmodig og full av kjærlighet. Denne hånda ønsker jeg å holde fast i. Eller for å si det sånn, jeg er glad for at denne hånda holder fast i meg. Det er nok mer slik det er. Og et bærekraftig liv ønsker jeg å få lov til å understreke. Det er gleden ved å få kjenne, vite at det er en som holder når jeg ikke klarer å holde. Det er en som løfter opp når jeg snubler. Det er en som leder meg inn igjen når jeg har gått meg vill. Det er en som har en kraft som ikke jeg har. Det blir et bærekraftig kristenliv. Det blir et bærekraftig liv. Og Gud sa, og Jesus sa til sine, jeg har ikke etterlatt dere som foreldreløse barn. Jeg kommer til dere. Jeg vil gi dere av min ånd. Han vil gi oss av sitt ord. Vi er ikke etterlatt som små folk som skal prøve å få til dette livet på egen hånd. Og da har vi fått satt den streken. Jeg likte så godt når jeg så i det gamle bibelverket mitt, slå opp i går under etterfølgelse, så stod det, det er nåde. Etterfølgelse er også Guds nåde, at han forbarmer seg over oss i hverdagen. Så jeg også ønsker igjen å si, det er nåde at vi er frelst. Og så er det nåde å få lov til å følge ham. Det er nåde å få lov til å gå sammen med ham. Så det er ikke slik at du begynner i Guds gave, og så er det opp til oss å fullføre og få det så godt til som vi kan. Nei. Gud er den som ønsker å bære oss. Jeg tenker på et ord som står i Jesajas 40, 28, hvor Israel sier at Gud har glemt meg. Min livsvei er skjult. Min Gud bryr seg ikke om meg. Han ser ikke til min rett. Men vet du det ikke? Har du ikke hørt det? Herren, din Gud, han er en evig Gud. Han som har skapt den vide jorden. Han blir ikke trett, og han blir ikke utmattet. Han gir den trette kraft, og den som ingen krefter har, han gir han stor styrke. Gutter blir trette, og unge menn kan snuble og falle, men den som venter på ham får ny kraft. De løfter vingene som ørnen. Gud er den som løfter, som bærer. Han er den som gir den kraften som vi trenger. Å følge ham et liv i etterfølgelse er, takk og lov, noe langt mye mer enn et program på 10 punkt som du må prøve å følge. Et liv i etterfølgelse er så langt mye mer enn at du har fått en del gode råd. Det er å følge ham. Og da har jeg lyst til at du får opp. Du skal få ett vers. Jeg kommer til å si en del andre ting. Men det er mesteren selv
som sier det i Johannes 10, 27. Mine får høre min stemme. Jeg kjenner dem, og de følger meg. Kjenner du Guds stemme i hverdagen? Og jeg har så lyst til at vi skal kjenne på den der Gud ønsker å tale til oss. Han ønsker det, at vi skal kjenne ham, kjenne hans røst, følge ham. For det henger så tett sammen. Et liv i etterfølgelse. Et liv i etterfølgelse er altså ikke bare at Jesus skal gå sammen med meg, eller Jesus skal prøve å hjelpe meg. Men han går foran. Det er litt viktig. Ofte så vil jeg, og det må jeg si mange ganger, hvor mange ganger har jeg ikke løpt på egen hånd? Og hvor er du, Gud? Og så har jeg løpt helt på egen hånd. Et bærekraftig liv, det er at han får gå foran. Han vil det. Ikke bare ved siden når du har det tungt, men han ønsker bestemt å gå foran. Hvis ikke, så er jeg jo ikke noe hyrde. Da er det du selv som er det. Men han vil gå foran. Da har jeg lyst til å dele et bilde, en opplevelse, som jeg hadde på midten av 80-tallet. Og noen ler litt, men jeg har en sånn gammel bakgrunn som Afrikamisjonær, langt inne i jungelen. Og da var det en liten landsby, en halv dags reise hvorfra der jeg bodde. Og vi satt rundt bålet, og så fikk jeg høre om at inne i disse skogene, Mekea-skogene, som strakte seg mil etter mil etter mil der hvor vi var. Det var et ukjent område, men det skulle være noen mennesker som bodde der inne. Og de sa mye rart, og jeg tenkte, de menneskene vil jeg besøke. Ja, men de er redde. De gjemmer seg. Du kommer aldri inn dit. Selv vi har aldri sett dem. Det er ingen som kjenner til dem. Det er liksom et hvitt område på kartet. Og jeg tenkte, der må evangeliet inn. Inn dit vil jeg. Og så spurte jeg, hvordan kan jeg komme inn dit? Du må ha kjent mann, og det er ingen til å vise deg vei inn dit. Jeg må inn dit. Og så la vi en liten plan. Vi må prøve å få kontakt med dette urfolket, Mikea-folket. Så slo jeg opp. Og når jeg leste om det, så stod det her at man vet ikke om det finnes en stamme der inne eller ikke, men de sa, det er noen stamme der inne. Ja vel. Og da hadde vi en plan. For det var noen som bodde enda lenger inne i utkanten av skogen. Og der var det en stor stenhelle. Der, hvis du legger en gave på stenhellen, og den er borte dagen etterpå, da vet du at Mikea-folket har tatt imot den, og så gir de deg en gave tilbake igjen. Vi prøver det. Og i ett år så la vi ut gave på den stenen. Og hva var det de ville ha? Jo, det var snus. Og så var det litt tøy. Og så sa de, de skal få hele butikken med snus. Nei, sa de, da ødelegger du hele handelsbalansen. Ja. Men ett år, og så fikk jeg beskjed, det er en som vil følge deg. Det er en Mikea. Han vil følge deg. Og da tenkte jeg, dette blir mitt livs opplevelse. Og jeg fikk oppleve det. Det kom en veiviser. Og han så at jeg kom med bil. Om jeg hadde vært en blå månemann med rakett, så tror jeg nok at sjokket hadde vært like stort for han. Og at jeg var hvit. Men altså, han møtte meg. Og det utrolige var at jeg kunne stort sett snakket språket hans, sakalav-dialekt, og det var spesielt. Og så begynte vi å gå, og så sa han bare, «Fyr nivå Lambo!» Og tenkte jeg, «I all verden, jeg holdt på å gå rett opp i en vildsvinfelle med spisse grener som hadde tatt og perforert foten min, og jeg så ikke det. Så gikk jeg videre, og så var det altså, pass på, der var det altså et tre. Og
det strev, fortalte de, hadde jeg fått sevje eller sprut fra det grenet der, så blir du blind, du får brannsår på ansiktet. Han måtte vise hva slags steder jeg kunne gå. Og jeg, når jeg ser en kvist eller sten, vil jeg liksom bare feie det til side. Hva er det du finner på? Det er jo skorpioner under alt, og ikke visste jeg at det var tre typer skorpioner. Røde, og gule, og sorte. De sorte var de minste farlige. Altså, jeg var helt hjelpeløs. Det var noen enorme strekninger, mil på mil. Det var ingen sånn topografiske forskjeller. Det var en flat sandslette. Jeg hadde gått meg vill, men jeg hadde en kjent mann som kunne vise meg vei. Jeg var helt hjelpeløs uten han. Og jeg kunne gjerne fortalt deg mer om det folket, men jeg skal ikke så mye, men at hvordan kunne de finne vann der inne? Jeg hadde tørstet ihjel, men han visste hvilken vekster som inneholdt vann. Han visste også hvordan han kunne ta og grave jorda og finne røtter, og de var ganske gode og spiselige. Men jeg var totalt hjelpeløs uten at han hadde vist vei gjennom farer og gjennom ting. Men jeg stolte på han. Det nyttet ikke med noe kart der, men jeg hadde en kjent mann som ville meg vel. Og jeg kom inn i den lille Mikea-landsbyen. De har ingen hus, de har ingen klær. De graver seg ned i sanden om natta. Fantastisk, men jeg skal ikke si så mye mer. Ja. Men jeg holdt min første lille samtale med folket der inne. Fordi at de hadde en tro på en Gud, en skapegud, som hadde skapt to mennesker, som hadde gjort opprør mot skapeguden og forlatt ham. Og nå var de overlatt til naturånden og fedreåndene. De hadde gått seg vill. Og så kunne jeg fortelle om at det finnes en vei tilbake igjen til den gode skapeguden. Og det gikk inn. Ja, utrolig. Men sånn kjente jeg meg så mange ganger igjen. Så hjelpeløs jeg hadde vært i livet. Hvis jeg ikke har en venn, en personlig venn, som viser vei. Alle gangene jeg har gått meg bort. Mine får, mine barn, hører min røst. Hører jeg hans røst? Kjenner jeg hans røst? Han har sagt det. I Jesajas 50 står det. Hver morgen vekker Herren mitt øre, så jeg kan høre på disippels vis. Herre, det er så mye støy. Det er så mange ting. Gir jeg tid og rom, så jeg kan høre hans røst. Av hvordan kan jeg høre hans røst? Ganske nylig så var det et menneske som da sa til meg, Gud har vært taus i mange år. Mange år, han er taus. Så var jeg så frimodig. Du opplever kanskje det, men Gud er ikke taus. Og noe som blir stadig større for meg, det er at Gud taler. I sitt ord. Og det ordet, det er levende. Det er virkekraftig. Det trenger igjennom. Ånd og sjel, marg og ben og dømmer hjertets tanker og planer. Det leger. Skal jeg følge ham, så må jeg høre ham. Mitt forhold til Guds ord. Så kunne vi snakke litt mer om det. At for å kunne høre Guds ord og kjenne, så må vi også kjenne til hans gode ord. Det står her i Hebreerbrevene. Det glade budskap er jo forkynt både for oss og for dem. Men de hadde ikke noen gagn av ordet de hørte, for det var ikke blitt ett med dem som hørte på. Ordet var ikke blitt ett. Og på gresk står det, ordet ble ikke knadd. Eltet er det ordet som bruker. Samknadd. Ordet må bli en del av oss.
Vi trenger å kjenne til at hans ord, det hans tale. Mitt forhold til hans ord også en del av mitt forhold til Herren. Det skjer noe med oss når vi lar dette ordet virke på oss. Det skjer noe forunderlig som du og jeg ikke kan forklare. Paulus sier i 2. Kor 3,18, alle ser vi med utildekket Herrens ansikt, Herrens herlighet som i et speil, og blir forvandlet til det samme bildet fra herlighet til herlighet. Det speilet vi ser i, det Guds ord. Når vi ser Guds ord, når vi ser Gud der, når vi ser Jesus malt for våre øyne, så skjer det noe med oss. Det skjer en forvandling. Du kjenner igjen hans røst. Du kjenner igjen hans hjertelag. Og så skjer det en forandring. Jeg var en gammel og innbitt ungkar da jeg giftet meg, og hadde et lass med uvaner og mange ting. Og min kjære fru ble advart. Og så fikk jeg høre mange år etterpå, det ekteskapet har gjort noe veldig godt med deg, Lars. Du har blitt en helt annen person. Ja. Og jeg tenkte ikke på det. Jeg tenkte, ja. Du, verden, det mye å jobbe med fremdeles, utrolig mye. Men folk sa, det ekteskapet har gjort noe med deg. Du hadde så mange uvaner, det var så mange ting. Så du har liksom blitt en litt mer likende skar, før var det liksom, ja. Så hva hun har gjort, og jeg tenkte, ja, jeg har ikke akkurat strevet så veldig mye, for at nå måtte jeg gjøre det. Men så har jeg vært sammen med verdens beste menneske. Og så hun et flott menneske. Og så har det skjedd noe, forhåpentligvis da. Hvor mye mer det ikke når du får høre hans røst? Kjærlighet har vi den i oss selv. Vi trenger denne berøringen av han. Det noe der. Ordet må bli ett med oss. Lytt til det jeg sier, min sønn. Vend øret til å høre mine ord. Slipp dem aldri ut av syne, men bevar dem i ditt hjerte. For det liv til den som finner dem, og legedom for hele ditt hjerte. Ordet, ikke bare holder det på sporet, men det fører deg like frem til ham. Den som hører, mine barn hører min røst og følger meg. Og følger Jesus som jeg sa, ikke 10 punkt. Det ikke loviskhet, men det lydighet. Det et hav av forskjell. Loviskhet for at du skal oppnå Guds godhet, det for at du skal oppnå noe eller oppfylle folks krav og forventninger. Men lydigheten, det kjærlighetens respons. Ja, lydighet, det for det at du ønsker å følge ham. Og når Paulus begynner i Romerbrevet, så skriver han at det for å føre folkeslag til tro og lydighet. Og så avslutter han Romerbrevet med for at folkene skal føres til tro og lydighet. Egentlig så står det på gresk troens lydighet. Så troen, den har en praktisk følge. Den har at den vil lyde den en tror på. Om jeg hadde sagt til denne mannen som sto og ventet på meg i utkanten av Mikea-skogen, og av alle mulige ting, tore å vente på en hvit mann, det et ubegriplig. Og han var jo snill, og han var god, og han pratet med meg, og delte. Ja, et fantastisk møte med steinalderen, også evangeliet. Men han ville meg hvor totalt hjelpeløs jeg hadde vært.
hvis ikke han. Det var altså ingen GPS jeg fulgte, ikke noe kart, for det fantes ikke der, men det var et levende, en levende person. Og skulle lyde ham, det var å vite å gjøre som han gjorde, følge hans, og det brakte meg videre. Jesus sier at den som hører mine ord og gjør etter dem, er som en klok mann som bygde huset sitt på fast grunn. Å høre Guds ord, det er også å kunne følge det. Det var som en som sa, å få Guds ord, det er å lese det. Det er å studere det. Det er å memorere det. Det er å meditere over det. Og det er å praktisere det. Du har ikke fått inn Guds ord hvis du ikke lever det ut i lydighet. Og da får ordet bli til kjøtt og liv og salighet i mitt liv og i ditt liv. Jesus sa jo selv, jeg kan ikke gjøre noe hvis ikke Faderen har vist meg det. Min vilje, jeg er ikke kommet for å gjøre min vilje, men hans vilje som har sendt meg. Og Jesus sa at slik skulle vi også vandre. Jeg håper du ser dette her. At jeg har, det er et løfte, men det er også en utfordring. Skje din vilje, ber vi Fader vår. Og det betyr jo at vi ber hver dag, Gud, skje din vilje. What would Jesus do? Var det mange som hadde på armbåndene før. Og det er altså dette her også. Å følge etter ham er ikke aktiviteter. Det er ikke at du må ha syvende sansen full. Det er ikke hvor mye du får til. Det er personlig mellom deg og Gud, og jeg kan takk og lov ikke sette opp noe program for noen. Det er ditt eget hjertes holdning. Det kan du gjøre om du ikke har krefter. Det kan du gjøre om du skulle være syk og skrøpelig. Men å følge ham, det er den vandringen med ham i det små. Det er den vandringen. Det står her i Hebreerbrevet 12 at siden vi har så mange vitner, så legg bort alt som tynger, og også synden som så lett henger fast på oss og har blikket festet på ham, som er troens opphavsmann og fullender. Og jeg ser meg selv igjen inne i Mikea-skogen. Den nakne, smidige, senete, brune mannen som sniker seg forbi disse tornetrærene og buskene, og jeg må prøve å følge med ham, og han leder meg. Men jeg må følge ham. Jeg må gå etter ham. Og hvis ikke, så har jeg kommet på vidvanke. Ja, men jeg har tatt feil mange ganger. Ja. Men nok en gang står det hos Jesaja, som jeg er litt glad i. Dine øyne skal få skue den som viser vei. Dine ører skal få høre et ord som lyder bak deg. Hvis du viker av til høyre eller venstre, dette er veien, går på den. Jeg vet ikke hvordan du har opplevd det verset som sto der. Er Guds røst en røst som betyr noe for deg i hverdagen? Vet du, Gud kommer ikke med noen store, nye saker som du må gjøre, men han ønsker å vise sin sterke, gode hånd. Det er den som skal holde deg på veien videre.
Opplever du at stemmen hans blitt svak, så sier han, jeg vil tale til deg. Mitt ord levende. Jeg ønsker at du skal få kjenne at du mitt barn. Og jeg vil lede deg. Jeg vil vise deg den vei du skal gå. Jeg vil gi deg råd med mitt øye. Jeg slipper deg ikke, men har blikket ditt festet på meg. Ikke nødvendigvis på hvordan du opplever det selv, men har blikket festet på meg. Jeg vil lede deg. Han en person. Han vil gå foran deg. Hans vil være et lys om natten og en skystøtte for deg om dagen. Hånden din, den liten og skrøpelig, men det gjør ingenting. For hans hånd så uendelig stor og sterk. Et bærekraftig liv i etterfølgelse. Det han som vil bære dem som vil følge etter ham.